9. april 1940 ble Norge okkupert av tyske styrker. På Hitlers globus var landet vårt en liten flekk. Hitlers planer var verdensomspennende. Norge ble et nytt land i rekken av tyske krigsmål. Bak fyrlykta der ligger Askholmene. Og der, 90 meter nede, ligger Blücher. Ombord på Blücher var tyske spesialavdelinger som skulle gå i land i Oslo klokka 5 og ta full kontroll over Storting, Slottet, overkommandoen, Forsvarsdepartementet, telegrafen og så videre, slik at det ikke kunne settes i verk noe mottiltak. Og fordi Blücher gikk ned, var dette ingenting av. Konge, regjering og Storting kunne forlate Oslo og ta til å organisere motstand inne i landet. Jeg tilføyer at slik som situasjonen har utviklet seg, er enhver fortsatt motstand ikke bare... Disse ordene av Vidkun Quisling ble kringkastet om kvelden 9. april, men svært få fulgte oppfordringen. At det folket som bølger seg ut av motstand for fremmed land, det folket er ikke verdig til å leve. Viljen til å forsvare landet var stor, men tyskerne fikk raskt kontroll over de største byene. Alliert hjelp kom, men det tyske presset ble for stort i Sør-Norge. Bare i Narvik ble tyskerne tvunget på defensiven. Krigen i Norge kom til å vare i 60 dager. Til da var det verdensrekord i å motstå Hitler. Men etter sammenbruddet i Frankrike ble situasjonen uholdbar. Vi var nå en nasjon med konge og regjering i eksil. Det var nye herrer i huset. Fra 10. juni var Norge et okkupert land. Ingen nordmann hadde vært okkupert før. Ingen visste hva det nå kunne være tjenlig og klokt å gjøre. Selve krigen i Norge var tapt. Fra tysk side valgte de gjennom reiskommissar Terboven å prøve den langsomme vegen. Det skulle se ut som om et nytt styre her i landet kom i stand med hjelp fra Stortinget og på liksom lovlig vis. Om dette skulle det forhandles. De norske deltakerne mente at de forhandlet, at de skulle drøfte seg fram til et resultat. I realiteten hadde reiskommissar Terboven for lenge siden avgjort hvordan han ville ha det, men det var mer praktisk og mer lettvint å drive de norske forhandlerne fra skanse til skanse til de hadde gått med på alt som tyskerne forlanget. Og så langt var det nesten kommet. Den endelige løsningen, den som skulle vare resten av krigen, den kom da i stand i september 1940. Hva sa så Terboven? Dem norwegischen Volk, Freiheit und Selbstständigkeit, gibt es nunmehr nur noch einen Weg, und dieser führt über Nationalsamling. Saken var klar. Det gis bare en vei, og den går over Nationalsamling. På denne veien gikk noen tusen nordmenn. Det ble en vandring på tyske bajonetter. Vidkun Quisling i møte med de såkalte kommissariske statsråder. Himle på Bygdøy i Oslo, her bodde Quisling, og her på slottet hadde han sitt kontor. Ved en stort anlagt seremoni 1. februar 1942 på Akershus festning ble Quisling gitt titelen ministerpresident. Norges mektigste mann var likevel Terboven. Han holdt hus på Skaugum, kronprinsparets residens.
Stortinget var et passende kontor. Her kunne han sitte og trekke i trådene. Det militære grunnlag for okkupasjonsmakten var Wehrmacht, med mer enn 400 000 soldater til rådighet. Et tall som tilsvarte antall norske menn mellom 20 og 34 år. En okkupasjon gir seg mange utslag. Den frie pressen forsvinner. Du velger ikke selv lesestoff. De gode nyhetene forsvinner, kanskje radioen også. Du har ikke lenger noe valg. Ja, jeg ble sånn tilfelligvis arrestert, og jeg ble da sendt til Grini, og der satt jeg en stund, og jeg ble ikke dømt etter noe lov og rett. Det hjelper ikke å ha retten på din side. Du kan ikke åpent mene hva du vil. Jeg skulle ha en billett til Kongsvinger. Du kan ikke reise hvor du vil. En okkupasjon gir seg mange utslag. Den vil virke på hele hverdagen, på tilgangen til alminnelige varer som i dag er en selvfølge. For mange var det nettopp dette som gjorde disse 5 årene til en sammenhengende grå hverdag. Rasjoneringen la en klam hånd over dagliglivet. Statistikken forteller oss om slike dagsrasjoner, hvis varene da i det hele tatt fantes. Legger man ufriheten opp på en grå hverdag, kan man danne seg et bilde av hva en okkupasjon innebærer. Men virkeligheten er som oftest enda verre. Norge hadde en 126 år lang fredsperiode bak seg. Hvordan reagerte det sivile samfunnet på de tyske troppene? Ble vi overrumplet? Var vi tilskuere, litt preget av nysgjerrighet? Fikk vi panikk? Ja, alle disse reaksjonene fantes. Sjokktilstanden og motløsheten nådde sitt høydepunkt sommeren 1940, men midt oppi håpløsheten ulmet protesten, og den ga seg de merkeligste utslag. Hør bare. I den senere tid har det vært en rekke spontane protester mot Nasjonal Samling og den tyske okkupasjonsmakten. I Bergen ble Quisling forleden mottatt med fyrop, piping, plakatriving og kongesang. Det kom til gateslagsmål, avsperringer og portforbud. I Bø i Telemark kalte en mann Gjødselhaugen sin for Nasjonal Samling, og han ble straks innkalt til det tyske sikkerhetspolitiet SIPO i Larvik. I Flekkefjord sang 60-70 personer kongesangen offentlig og fikk hver 200 kroner i bot.
I Stavanger har redaktør Trond Hegna skrevet en leder i avisen 1. mai. Avisen er stoppet, redaktøren arrestert. I lederen heter det: «Hvis noen av oss skulle stilles over for spørsmålet om å kaste i sølen det vi har gått inn for av alvorlig overbevisning om hva som tjener vårt folk, for å gå over til noe som vi har bekjempet og foraktet, alt i den beregning at vi på denne måten skal redde vår egen personlige materielle fordel, da er parolen ingen nordmann til salgs.» Ja, Trond Hegna, du tok en stor sjanse ved å skrive denne lederen. Hvorfor? Hva ville du egentlig oppnå? Ja, en politisk redaktør har jo som oppgave å vurdere en situasjon, og så ut av den trekke paroler som man kan bringe sine lesere. Og min artikkel har for så vidt to poenger. Det ene er en parole, ingen om at det salgs. Det andre er henvisning til at vi lever i en verdenshistorisk tid, der vi ikke kan legge de samme mål og forutsetninger for vår handlemåte på som ellers. Vi må ta risiko i bevisstheten om at den moralske holdning hos også sivilbefolkningen er av avgjørende betydning for dette store oppgjøret. Her er Quisling på glattisen. Etter hvert ble protestene mer utspekulerte og symbolske. Det oppstod et fenomen som er blitt kalt holdningskampen. En isfront ble satt opp mot Nasjonal Samlingsmedlemmer. Okkupanten oppfattet disse signalene på motstand og samhold og slo ned på dem. Men NS økte press. Partiet ønsket å gjennomsyre samfunnet med sitt politiske syn og forlangte tilslutning fra hele yrkesgrupper. På to felter ble konflikten spesielt fremtredende. Skolen og kirken protesterte mot nazifiseringen, og NS måtte gi etter. Parolene ble en viktig rettesnor i holdningskampen. Ingen møter til sesjon eller overhovedet etter noen innkallelse til arbeidstjenesten. Denne parolen ble kringkastet fra London da NS ville tvangsmobilisere norsk ungdom til tysk krigstjeneste. Med bistand fra Milorg klarte den sivile hjemmefrontledelsen med paroler og sabotasje å avverge mobiliseringstrusselen. Motstanden hadde altså flere ansikter. Sivil og militær motstand vokste frem side om side og utfylte hverandre. Sabotasje betyr egentlig å gå i tresko. Scener som disse var en del av motstandskampen. Særlig siste året økte antall aksjoner. Gunnar Sønsteby var sjef for Oslo-gjengen, en sabotasjegruppe som utførte aksjoner på ordre fra sentralledelsen i Milorg. Han forteller hvordan de slo til for å hindre innkalling til arbeidstjenesten. 19. mai 1944, ved 5-tiden om eftermiddagen, fikk jeg en telefon fra Milorg-sjefen. Hjemfrontledelsen hadde tenkt å fortsette med sabotasjeaksjoner for å hindre ungdommene til å møte til arbeidstjenesten. Dette var for å understreke alvoret bak de sterke parolene som var sendt ut om ikke å møte. Jeg fikk nå ordre om å sprenge registreringskontoret i Akersgaten 55. Ja, så sa jeg, det kan vel først bli en uke eller 14 dager. Nei, nå er klokken 5, og du må senest klokken 8 må du sprenge arbeidskontoret, og der må det se ut som en brandtomt i morgen. Jeg ringte da Greger Skram fra operasjonen Darby. Han var nede på vårt kontor. Jeg sa til Gregers, du får finne en veske. Jeg tror vi har en gammel skoleveske der nede som tar en 6-8 kilo sprengstoff. Den får du gjøre klar og henge på sykkelstyret. Og så får du kjøre opp og møte meg utenfor Akersgaten 55. Ja, men kan du haste sånn da, sa han. Jo, klokken 8 må vi ta operasjonen, sa jeg. Vi må sprenge arbeidskontoret. Efter å ha satt fra syklene utenfor Akersgaten 55, gikk vi inn porten her og opp til denne døren på venstre side. Jeg hadde da fått en nøkkel fra en av funksjonærene i løpet av de 2-3 timene vi hadde fått til å forberede aksjonen. Og vi gikk opp trappen til tredje. Der fikk vi vår store overraskelse, for der viste seg, når jeg låste meg inn der, så var det 15-16 personer som arbeidet overtid for å gjøre ferdig alt til neste dag. Ungdommen skulle møte nemlig klokken 9 om morgenen, og man ventet jo flere tusen i løpet av dagen. Vi hadde en ting å gjøre. Jeg sa til Greger, sett skoleveska bort til gangen, bort til hjørnet der, og tenn lunta. Det er det eneste vi har å gjøre.
og lunten var på 2 minutter. Vår jobb var jo å gjøre en jobb og ikke ta menneskeliv. Så jeg hadde en ting å gjøre. Jeg skrek så høyt jeg kunne til alle som var der, at kom dere ut, om 2 minutter går huset i lufta. Og vi kom ned alle sammen. Så vi satte oss på syklene, og jeg snudde meg lenger opp i gaten da vi kjørte oppover, og da gikk landingen. Jeg så vindusruter og vindusrammer føk ned på gata, og jobben var gjort. Motstandens hverdag var likevel mer triviell. Vent, tro, vær beredt var mottoet. Målet var klart, men midlene manglet. Etter hvert kom forsyningstjenesten i gang. Hjemmestyrkene mottok mer enn 700 slipp fra Storbritannia, med til sammen over 12 000 containere. Instruktører ble sluppet ned til gutta på skauen, og treningen ble mer realistisk. Forberedelsene til frigjøringen ble det sentrale. I disse unike opptakene ser vi representanter fra utefronten på besøk hos sentralledelsen i Milorg. Etter hvert som organisasjonen vokste, økte også behovet for vern mot opprullinger og arrestasjoner. Ekspresstog til Stockholm klokka 8.40. Er om kort tid klar til avgang fra spor 5. Sikringstjenesten arbeidet både i Norge og Sverige. Meldinger ble sendt via mange kanaler. En av dem var rett og slett Stockholmstoget. Men først og fremst var det et godt utbygd radiosamband som sikret kontakten med de norske myndigheter i utlandet. Etterretningstjenesten tok seg av den viktige oppgaven å kartlegge de tyske styrkene i Norge. I sluttfasen av krigen talte hjemmestyrkene over 40 000 mann. Enhver krig skaper sine flyktninger. Titusener flyktet fra Norge under krigen. Motivene var forskjellige. En del måtte ganske enkelt flykte for å berge livet eller unngå arrestasjon med fare for videre opprullinger og razziaer blant motstandsfolk. Andre ville ut for å fortsette kampen. Målet for de fleste var Storbritannia, men virkeligheten ble som regel Sverige. De fleste kom velberget over grensen, men ferden var ofte farefull, og ble man tatt, risikerte man dødsstraff. Både i Storbritannia og Sverige ble det bygget opp militære styrker. I Sverige ble de av politiske grunner kalt for polititropper, men i Storbritannia var det snakk om vanlige militære enheter, både hær, flyvåpen og marine. Kongen og regjeringen var blant de første som måtte flykte. Fra London kom de til å lede den politiske og militære kampen for Norges frigjøring. Dette er Ila sikringsanstalt. Her lå fangeleiren Grini. Under krigen passerte bortimot 20 000 fanger gjennom portene her. Mange tilbrakte år bak piggtråden. For andre var Grini bare et stoppested på vei til tyske leirer på kontinentet. 9000 nordmenn ble sendt nedover. 1400 kom aldri tilbake, og av dem var over halvparten jøder. Razziaer, opprullinger og arrestasjoner ble en del av krigstidens hverdag. Og vi kom med bussen da, hjemmefra til Hønefoss her, og vi kommer da på nordsiden, så var det da sperret av, og det var fullt av Wehrmacht-soldater og SS-politi. Og jeg spurte da hvor dette var for noe egentlig, så siden var razzia, det var da unntakstilstanden her. Vi sto jo her da fra klokka var en 8:30 om morgenen til det var 17:00 om ettermiddagen. Par sto her grante, fikk ikke lov til å komme ut av byen. Så kommer en del tyske høytstående offisere og begynte der å ta forhør av alle som var her. Så ble en del slept hjem igjen, men så var det utpekt en ca. 300 stykker som skulle sendes til Grini. Og deriblant var jeg.
Mange får ennå ødelagt nattesøvnen ved tanke på Møllergata 19 og Victoria Terrasse. Trondheim hadde Misjonshotellet, Bergen hadde Veiten, Kristiansand Arkiv. Dette var dødens forværelser for en del nordmenn. En av disse var Ragnar Soli. Vi hadde blitt stilt for standrett, og dette kom litt for fort på. Vi var ikke tømt i form av forhør og dataopplysninger vi kunne gi om den organisasjonen vi har vært medlemmer av. Slik at det var forhastet å forsøke oss å skyte oss da. Så vi fikk en liten liksom, utsettelse av henrettelsen av den grunn. Forhørene de tok til her, og naturlig nok så var det jeg som var leder av gruppa som da fikk liksom de tetteste avhør og forhør. Slik at allerede mandag, og det må vel da bli den 12. eller noe sånt, februar, fikk jeg da kjennskap til hva som hadde stått i Fritt Folk for lørdag. Og der står det da oppført at jeg og mine venner, de var skutte. Sammen med sine medfanger klarte Soli å ta seg ut av cella her og komme seg over festningsmuren, men han ble arrestert umiddelbart etter og plassert her. Freden reddet Soli fra å dele skjebne med 366 landsmenn. Hvordan skal man orientere seg i et landskap der kartet ikke stemmer med terrenget? Med andre ord, hvordan skulle folk holde seg orientert om den verden de levde i uten radio? Med sensurerte aviser. Og i en tid da norsk fjernsyn ennå lå nesten 20 år frem i tiden. Når ikke lenger den ordinære dagsavis var til å stole på, ble løsningen for oss i Norge som for andre okkuperte folk. Vi skaffet oss den nødvendige informasjonen illegalt. Vi nøyde oss gjerne med enklere produkter som ga en annen fremstilling av begivenhetene. Under trussel om dødsstraff arbeidet mellom 15 og 20 000 med trykking og distribusjon av bortimot 300 forskjellige aviser. Dette er London. Denne sendingen går på langbølgen 1500 meter, på en bølge 19 meter. Langt fra alle adlød ordrene om å levere inn radioen, at skillige apparater ble stukket unna for å ta inn de norske sendingene fra BBC, og de ble den viktigste informasjonskanalen for de illegale avisene. Avisene var gratis. Men prisen var likevel høy. Bortimot 4000 ble arrestert og 61 ble henrettet. Tiden er i ferd med å løpe ut for tyskerne. Etter 19. september 1944 er ikke lenger Finland en forbundsfelle. Tvert imot hjelper de russerne å jage den tyske Lapplandsarméen vestover. Veien gikk gjennom Finnmark. Tyskerne besluttet å tvangsevakuere hele befolkningen i landsdelen. På kort varsel ble ca. 40 000 menn, kvinner og barn tvangsflyttet sørover. Hitler ga ordre om at Finnmark skulle legges øde. Og ordren ble utført med største grundighet. Også norske nazister deltok. Sovjetiske styrker rykker inn i Finnmark. Folk som hadde holdt seg skjult for å unngå evakuering kom frem fra hulene. En del av Norge var frigjort. Hva ville skje med resten av landet? Ville det se slik ut? Eller kunne vi håpe på en disiplinert kapitulasjon i Festung-Norvegen? Det gikk bra. Dersom de tyske styrkene i Norge hadde gjort motstand til det siste, så kunne de holde ut kanskje et par måneder. Det gjorde de ikke, men om de hadde gjort det, så stod det ikke allierte styrker klar til å komme. Som det gikk, så ble de tyske troppene samlet i samleleirer og etter hvert sendt til Tyskland. Heimestyrkene kom fram, overtok sine plikter, og det var stor jubel og glede.
er fred. Et Norge i tindrende glitter. Hjemmestyrken er i ferd med å innta Akershus festning 1945. Samme sted i dag, besøkende på vei til Norges hjemmefrontmuseum. De fem okkupasjonsårene er nå blitt historie, en historie dette programmet har brakt glimt fra. Men den ulykke, den fornedrelse en okkupasjon er for et folk, den kan ingen film gjemt skape.